superhelter. Det er mange som er kledd seg ut som Batman og Wonder Woman og alle disse karakterene der. Som kanskje ikke er så mye inne i Japan, men... Og det er en del konkurranser, for eksempel. Sånn forskjellige kostymekonkurranser. Det er performance-konkurranser. Hvem lever seg best inn i rollene sine. Hvem lager best show. Og sånne morsomme aktiviteter. For noen så er det også en talentfremvisning. For eksempel jeg da, som driver med dette her. Jeg elsker å lage kostymer. Det synes jeg er kjempegøy, og det er liksom det jeg har lyst til å drive med. Jeg har fått en god del priser for kostymene mine tidligere. For faktisk alle jeg har laget, så har jeg fått den førsteplass. Så det er jo kjempegøy å få berømmelse for det man driver med. Og så nå i september var det vel, så vant jeg, eller var det begynnelsen av oktober, så vant jeg Norgesmesterskapet faktisk. I cosplay, og det var jo kjempegøy, for det var jo en ting som jeg liksom var alltid drømmen at åh, det var kult å være med i Europamesterskap og sånn, men jeg hadde jo aldri sett som at det skulle skje enda. Så jeg skal jo da delta i Europamesterskapet neste år, ja, i London. ja, hva ønsker jeg å oppnå, eller hva håper jeg å drømme om? Altså, jeg vil jo gå noe som har med spesialeffekter, da, for dette her går jo mye under spesialeffekter. Lysning og lys og maling og proteser og det som er. Og så er jo liksom, alle som liker sånn tar jo en drøm om å komme til Hollywood, så klart. Og da må man jo drømme stort hvis man skal komme noen steder i det hele tatt.